Føler du at alt bare glir forbi uten at du har kontroll lenger? Nok en morgen sitter du ved vinduet og ser regndråpene stille falle utenfor verandaen. Den milde lyden gjør deg ikke roligere, men minner deg bare om noe fjernt og udefinert i hjertet. Nok en dag begynner, akkurat som alle de andre. Jobben er der fortsatt. Ansvaret venter, pliktene følger etter hverandre uten stopp. Stillhet. Utmattelse. Du gråter ikke, men du smiler heller ikke oppriktig. Av og til, når alt roer seg, spør du deg selv, er dette livet jeg ønsker meg? Hvis du noen gang har følt det slik, vit at du ikke er alene. Mange voksne rundt oss, selv om de virker suksessrike, dyktige, har en varm familie eller en ettertraktet posisjon, kjemper stille i stillhet. De hadde drømmer, ønsket å gjøre noe stort, noe strålende. Men så, med årene som går, med ansvar som hoper seg opp, økonomisk press og frykten for å mislykkes, har de satt alt til side for en stund. Først tenkte de, bare for en liten stund, men så ble det midlertidige til noe permanent, uten at de helt vet når. Og drømmene, lidenskapen, de ønskene som en gang fikk hjertet til å banke, blir gradvis glemt i hverdagens strøm. Sannheten er, du sitter ikke fast fordi du er svak. Du er ikke alene om denne følelsen. Det som får deg til å føle deg fremmed, er ikke fordi du er dårlig eller lat. Det er fordi du har levd for lenge etter andres forventninger. Familie, samfunn, gamle definisjoner av suksess. Alt dette er som trange klær som har dekket deg uten at du merket det. Du følger normene, prøver å passe inn for ikke å skuffe noen. Og på denne reisen glemmer du å spørre deg selv, hva er det egentlig som får meg til å leve? Du tar ikke feil ved å velge den trygge veien. Du tar ikke feil ved å legge drømmene dine til side for familien, for livet. Men hvis du i dag innser at du har gått alt for lenge uten å leve ekte med deg selv, så er ikke det noe å klandre. Faktisk er det å innse dette selve starten på en forandring. Det er da du tillater deg selv å lytte til stemmen inni deg, selv om det bare er et sukk, et lite ønske. Så hva skal man gjøre når alt rundt deg ser ut til å være bestemt på forhånd? Må man gi opp alt, gjøre noe stort og annerledes? Nei, ingen krever at du må ofre alt. Du trenger ikke å slutte i jobben, ikke forsvinne fra denne verden. Noen ganger er det du trenger bare å ta tilbake en liten del av deg selv. Husk en bok du en gang elsket, men som det er lenge siden du har bladd i. Gi deg selv en rolig morgen, uten telefon, uten varsler, bare deg selv og en kopp med duftende kaffe. Eller kanskje finn tilbake til en idé du en gang begynte å skrive i en gammel notatbok, noe som engasjerte deg. Bare 15 minutter om dagen, bare 15 minutter for å være ekte mot deg selv, gjøre det du elsker, og lytte til dine egne følelser. Du vil bli overrasket over hvor stor kraft de små tingene har. Tiden går, og alle tror de er for sent ute til å starte på nytt. Kanskje du er 35, 45, eller til og med 55 år gammel. Du ser tilbake på fortiden, angrer på de mulighetene du har mistet, og skylder på deg selv. Hvis jeg bare hadde vært modigere, det er for sent å forandre seg nå. Men det stemmer ikke. Det finnes ikke noe riktig tidspunkt for å leve ærlig med seg selv, bortsett fra akkurat nå. Folk vil ikke bedømme deg ut fra alderen din, men ut fra om du tør å leve fullt ut de årene du har igjen. Du trenger ikke å gjøre noe stort, ikke bevise for noen at du er spesiell. Bare ta det første lille steget, så ett til. Og en dag, når du ser tilbake, vil du oppdage at du har kommet veldig langt, har forandret deg mye, bare takket være små, vedvarende valg hver dag. Du er ikke ødelagt, du er ikke en fiasko, du tar bare en pause. Og noen ganger er pausen for å finne den rette veien for deg selv. Hvis du kjenner deg igjen i disse ordene, vit at du ikke er alene. Det er mange som også føler seg fastlåst, som ønsker forandring, men ikke har nok mot ennå. Kanskje trenger du bare en mild påminnelse. Du fortjener et liv du elsker. Hvis du ser deg selv her, legg igjen en kommentar, selv bare ett ord, jeg er her, jeg vil lese det, og andre vil også lese det. Kanskje du blir motivasjonen for noen som også kjemper i stillhet som deg i dag. Husk, hver uke vil jeg være her for å minne deg på. Du er ikke alene på denne reisen. Du fortjener et mer meningsfylt liv, et liv hvor du hver morgen våkner opp og føler deg lett til sinns og virkelig levende. Vennligst trykk på registrer deg, slik at du hver uke kan ha et øyeblikk av ro midt i travelheten. Et sted uten støy, uten press, bare en påminnelse om at du beveger deg fremover, selv om det bare er litt etter litt. Og hvis du i dag føler at dette treffer deg, send det til en venn. Kanskje det er akkurat det de trenger å høre, en mild påminnelse om du er ikke alene, du fortjener å leve det livet du ønsker.